fett, ass. Og så er det en ting som jeg seriøst savner. Altså, markedet har veldig mye av det her, men det er en ting som jeg generelt savner, så er det en suveren allrounder som virkelig kan toppe listene til de grader. Derfor så har jeg teamet opp med JBL. JBL er jeg godt kjent med, og er veldig, veldig glad i JBL sine produkter. Altså, når jeg skal på møter, hvis jeg skal til butikken, hvis jeg skal på trening, så er jeg avhengig av å ha musikk i ørene, og det er akkurat det denne e-bussen skal få lov til å fylle rollen til. Så vi skal ta og åpne den her, og så skal vi dra til klatreverket i Torshov, og så skal vi ta og teste ut helt rett og slett til litt av det til det ekstreme egentlig, og jeg gleder meg utrolig masse til det. Men yes, vi tar bare og hopper over til å åpne denne pakken her. Sånn ser den ut, enkelt og greit. Vi åpner den på undersiden her nå. Har ut boksen her nå. Her får vi altså med en lave kabel som vi alltid bruker å få med. Skal vi se her nå. Litt krokant å gjøre det med en hånd her nå. Der, sånn. Fjerde boksen. Her har vi JBL Airbudsa. Sweet. De er lett, altså. De veier nesten ingen vennesting. Vi har et ladeytui, og den her var da i 12 timer. Airbudsa var 4 timer, som vil si at du klarer seriøst ikke å gå tom for strøm, ass. Putter boksen med ladekabel, og så får vi med noen andre plugger hvis du har større eller mindre ører. Og så får vi med en quick start guide. De her Airbudsa, de går veldig, veldig fint her ned i ladeetuiet som da lader dem. Her så står det noen ikoner. Play, pause, mikrofon, bluetooth. Og så er det å skippe. Der kommer vi på, der kommer vi på. Ok, så den er to, altså. Den her er for å skippe sangen med, og den her er for å godta. Ja, allerede så vidt det bare kommer seg på bluetoothen der. Ok, så de er litt rønne lydisolerende. Det hører jeg med en gang. Jeg merker det samme effekten på når jeg har på noe andre noise cancelling øyepropper. Og der hørte jeg den kolba seg på. Og da er det egentlig bare å finne en bra sang med mye bass i. For de her er jo kjent egentlig, siden det står ut på pakken. Det er Pure Bass Zero Cables Dig. Tenker jeg, og skal finne en bra sang med bass i. Lydkvaliteten er fin. Jeg gleder meg til basset seg nå. Jeg gleder meg til basset seg nå. Altså, jeg hører nesten ingenting annet her nå. Ok, let's go. Ok, den er grei. I alle fall, da har vi testet den her veldig, veldig raskt og enkelt egentlig. Jeg merkte at den på høyre siden, den satt ikke så veldig bra, så jeg skal ta og bytte den ut med en som er litt større eller litt mindre. Jeg er litt usikker, men jeg skal i alle fall ta og så finne ut det. Men da skal vi ta og beile til klatreparken, så let's go! Så da har vi kommet til klatreverket. Her har vi da JBL sine Airbuds som vi skal ta og så teste ut nå. Settes lett i ørene, enkelt og greit. Sitter veldig, veldig godt. Den er det, og da ser vi på med klatre. Ok, så da er vi ferdig her på klatreverket. Det var veldig, veldig spennende, og det var utrolig morsomt å teste ut JBL sine nye Airbuds. Lydkvaliteten var overraskende bra egentlig for å være Airbuds. Bassen var helt ok egentlig. Det er kanskje det eneste jeg ønsker å pirke på, bare kanskje litt bedre bass i dem egentlig, så du får litt mer den følelsen av når du hører på god musikk. Men utover det så satt de egentlig veldig bra i ørene. Jeg er veldig fornøyd med dem. Det er noe jeg garantert kommer til å bruke hverdagen også, siden de er veldig enkelt å ha med. Du har et etui også som lader dem, og det varer vel i 12 timer pluss. De her kan jo også vinne på Instagram. Jeg har en konkurranse som kommer ut veldig snart, hvor du kan delta, og så har du muligheten til å da kunne vinne de nye JBL sine Airbuds. Og da må jeg si tusen hjertelig for klatreverket, som kan få lov til å klatre her og teste ut JBL-sa. Og så snakkes vi til en annen video. Så husk å legge en stor tommel opp, husk å kommentere, husk å abonner. Snakkes vi. Ha det.
manana. I'ma pay my debt, I promise.